6 t-skjorter. Ta vel imot et band som det snakkes om. Det er Åsanes snakkes for tiden. Twisted Days. Hei, hei, hei! Vi er Twisted Days, folkens. Vi har 5 egenskrevet låter her for dere i dag. Første låten vår heter You Inspire Me To Be Nothing Like You. Vår neste låt, Bittersweet Misery.
Thank you. Thank you.
Det var The Curse. Vår neste låt, Once Upon a Time. Katastrofe! Så har vi Silje Myhre.
gitarrist, Philip Underland, trommer. På gitar har vi Christian Sæbakk. Og på piano har vi Tyra Fosheim. Og jeg er Mari Osege, vokalist. Tusen takk for kveld, siste låt, I Am Free! Wow! For oss.